I dag er det tirsdag 12. oktober, og jeg er på vei inn i Østmarka. Da er det nesten skyfri himmel. Med andre ord er det sol. Helt grei temperatur til å være snart midten av oktober. Blåser lite grann, men merker ikke så mye av det inne i skogen her. Som du ser, så er det mye løv som har ramla ned nå. Og utrolig fine farger inni marka nå om dagen. Så den dagen her gleder jeg meg skikkelig til. Nå har jeg passert Evensmåsand og er på vei på en relativt bratt sti oppover i retning Tverregranåsen. Den ligger på seg mellom der og Grønlihytta, som ligger litt nedi her. Akkurat der jeg går nå er det jo skygge, for det er ganske tidlig på dagen. Og åssen er skygge for sola foreløpig? Endelig begynner jeg å komme opp i sola. Jeg er på vei innover Puttåsen. Her flater det ut litt. Det er utrolig fint terreng å gå innover. I dag er det stille og fint her på Puttjern. Det er ikke krusning på vannet. Litt grann i andre enden her, men helt utrolig flott høstfarver. Flotte høstfarver her oppe nå, og helt stille og rolig.
Nå nærmer jeg meg Haukåsen. Ikke så mange hundre meter igjen ut dit. Det er, som du ser, fortsatt helt fint å gå her i dag. Blåste litt når jeg begynte å gå, men nå har det løya. Og sola kommer lenger og lenger opp. Det begynner å bli godt og varmt å gå. Nedi her ligger Søndre Elvåga. Det er et relativt langt, smalt vann. Og jeg har gått et stykke langs det vannet nå, og skal gå et stykke til. Men jeg er ikke helt nede ved vannet. Da har jeg tatt et lite stopp på et sted som heter Gullsmeden. Det ligger ganske langt syd, vest, på Nordre Elgåa. Sola er fortsatt oppe, selv om det ikke er så lenge til den begynner å gå ned bak de bakkåsene her. Men det er skikkelig fint å sitte her og se på de fine fargene som er ute i naturen akkurat nå for tiden. Mens jeg sitter her og slapper av og ser meg rundt, så smaker det godt med en kopp kaffe og hjemmelaget havrekjeks. Nå har jeg kommet inn på en skogsbilvei. Jeg går mot Rustasaga. Egentlig liker jeg ikke så godt å gå på skogsbilveier, men med sånne omgivelser som det er, så går det greit. Og ut på en ny skogsbilvei, og da ser jeg et vanner her, og det er nok nøkkelvann, så da blir det Rustasaga jeg ender oppå i dag. Her ligger da flott nøkkelvann. Her gikk jeg veldig mye tur for en del år siden. Men nå er det ikke så ofte jeg er akkurat i dette området, men det er like fint å komme tilbake til nøkkelvann.